Som dere skjønner så er jeg veldig glad i liksom gitarbasert musikk. Det er ikke alltid den type musikk som ligger på toppen av hitlistene. Der er det mer type partylåter med Staysman, iblant Less, Katastrofe, Innertier, hele den gjengen der. Og jeg tenkte at med dette showet så jeg utfordrer meg selv litt, og jeg skal rett og slett prøve meg på en sånn partyhit. For jeg har forsket litt på oppskriften til sånne partyhits. Jeg har funnet ut at dette her er fasit! På toppen av alle Spotify-lister med sanger folk har lyst til å dele, av Freddy Kalas og Morgan Sulele. Og hvis du vil få deg en stor karriere, er oppskriften deres enkel å lære. Skal du lage musikk eller la meg få høre, så er det et par små ting du bør gjøre. Følg nøye med. Tekstene trenger bare nesten å rime. De fleste kan skrives på under en time. Og stor poesi kan du legge på hylla. Bare skrive om ting du kan gjøre på fylla. Melodien er ikke så ille, i hvert fall hvis du har 3 promille. Og dersom låta virkelig skal fenge, må du komme deg rimelig kjapt i refrenget. Tippe, tippa, vi drikker til vi spyr. Det her er en drikklåt som blir til en hitlåt. Tippe, tippa, du vet hva det betyr. En sang som du vet du bør ha med for platina plater. For stappfulle saler og blir stjerne på musikkfestivaler. For publikum har virkelig fått sansen. De roper der kommer den nye Mats Hansen. Moralen kan du fenge de fleste. Det er fett å drikke og moro å feste. Og når tekstene begynner å virke litt svake, vips, så kommer refrenget tilbake. Tippe, tippa, vi drikker til vi spyr. Det her er en drittklåt som blir til en hitklåt. Harm og Hekset på VGTV, hvor du snakker med andre VG-artister om livet på toppen av VG-lister. Og på landets radiostasjoner kommer unge artister med coverversjoner som de hevder du aldri vil glemme, for det synges med patos og skjelvende stemme. Tippe, tippa, vi drikker til vi spyr. Det her er en drittlåt som blir til en hitlåt. Tippe, tippa, en sang som du vet du bør hate, for platinaplate. Nei, fuck det skittet her da. Tippe, tippa,